Kjærligheten er en stille ting. Kjærligheten formidles ved blikk, berøring, ved duft og luft, eller den formidles over høyttaler og forsterker. Vi gjør oppmerksom på at plassbilletter til hurtigtoget til Moss, Fredrikstad, Sarpsborg og Halden klokka 14.02 må løses i billettkontoret. Til å overrekke deg en premie. Vi vil utnevne deg til stasjonsmester for en dag. Ja. Og som du ser i den fløyten her, den er litt spesiell. Når du blåser i den fløyten, så kommer det jenter. Unnskyld meg, du. Men når går neste tog til Drammen? Kvart over ti. Ja, det må jeg si. Trykke ned til Vestbanen eller Tordenskjoldsplass. Kjøpe dem en billett og oppta en plass. Der kan de rolig sitte, sitte der og titte på det skjønne Askelandets midte. Unnskyld, når går neste tog til Drammen? Kvart over ti. Det må jeg si. De skal ta trikken ned til Østbanen og Tordenskjoldsplass, kjøpe dem en billett og oppta en plass. Ha, da.